Our person number one is a famous Norwegian politician. She is the leader of the Liberal Party in Norway, and she is the Minister of Culture and Gender Equality. We are very happy that she said yes to official open our Christmas calendar. We are proud to present you, Minister Trine Skei Grande. Kjære trio No Treble, jeg kjempeglad for at jeg får lov til å være den første luka I adventskalenderen dere. Og hvis jeg skal ønske meg noe, så må jeg ønske meg en julesang fra Trønderokken, nemlig Stjernesludd til DumDum. Kurt Nilsen har gjort noe på en veldig fin måte. Nå får dere prøve.